Vi står sammen med katolikkene i Paris og Frankrike. Vi sørger sammen med dem. Vi ber sammen med dem. Vi vil også gi vårt bidrag til gjenoppbyggingen av kirken i solidaritet med dem. Men det er klart kirken har en betydning for langt flere enn landets katolikker. Det er et symbol på Frankrike og et samlingssted for Frankrike i sorg og i glede.